Ja. Du flyr på utsida av dem, så slipper du på alle de her vingetippbrillene. Du flyr så høyt og fint at du kan flyge utenfor dem. Høyre, opp med armen. Kom igjen. Toppen og komme lenger bak, og så flyge rett mot vind. Nå må hun lande litt som sidelengs, og, ja. Og så vri seg opp. Men det går det, ja. Yeah, Aisha. Oh, my sisters, yeah. So sweet, so beautiful. Yeah. Every day like queen on a throne.
Oh, nobody knows how she feels. Aisha, lady, one day it'll be real. Let's do it. She moves like a breeze. Swear I can't get her out of my dreams. So have her shining right here by my side. Shining like a star. I sacrifice all them tears in my eyes. Oh, Aisha. Herlig! Det er en sånn god tur.
Ha ha ha.